stand von Sachsen, mein Herz sei stehen geblieben. Wer? Oh,
være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nøtt og stoppene. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Tyskerne, de kommer! Bare hold et øye med dem! Ah! Det kommer flere. De må dra. Ikke enda. Jeg finner hva som foregår. Ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brug. Thank you.
Lastebilen. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer sikkert til noen. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Och kommandon! Och kommandon! Följ med!
kommando. Det är dottern min. Man är tårta. Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du? Ugh.
For deg, du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve.
trenger deg, mamma. La meg bli med. Jeg må fortsette fremover, sier jeg. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.